Hei sann! Dette her er bare en kjapp oppdateringsvideo, fordi at når denne videoen kommer ut, så har jeg blitt pappa. I denne anledning så skal jeg ta en fødselspermisjon, og det varer 14 dager fra ungen er født. Og da er utgangspunktet mitt i hvert fall at jeg skal være hjemme de 14 dagene. Det betyr at det kanskje kommer litt videoer, eller ingen videoer, i den perioden der. Bare sånn at dere er klar over hvorfor det skjer da. Selvfølgelig, når de 14 dagene er ferdig, så kommer jeg tilbake inn på jobb, og da er det fullt kjør igjen. Så ja, det var egentlig bare det jeg hadde lyst til å si. Hvis du har lyst til å få en direkte oppdatering på hvor tid en ny video kommer ut, så kan du plinge bjell, da får du beskjed med en gang en video kommer ut, så da er du oppdatert, liksom. Utenom det, så bare, ja, det er jo sommer nå, så god sommer, vi snakkes!